I DDSCAD 17 kan du raskt og enkelt plassere LED-lister når du planlegger belysning i rom. LED-stripene kan ordnes rett og buer som kabelkanaler. Stråleretningen til LED-ene kan enkelt endres. Et forhåndsutvalg av installasjonsprofiler er tilgjengelig. For bedre synlighet av LED-stripene i modellen tilbyr DDSCAD 17 ulike funksjoner for å fremheve konstruksjonselementer som skraveringsfunksjonen. Med bare ett klikk kan du raskt og enkelt generere en mengdeliste fra prosjekteringen av LED-lister. Ønsker du å se flere videoer som dette? Abonner på kanalen vår og klikk på klokka for å få varslet om nye videoer.